Einar! Ja? Tor Einar, jeg tar opp med feil mikk. Hæ? Jeg tar opp med feil mikrofon. Ja, nå bytter du da. Jeg vet ikke hvordan jeg gjør det, jeg. Jo, jeg har vist deg det. Bytte over ledningene. Nei, du bytter med... Der står mikk 1, 2, så trykker du på 1 på maskinen. Ja, sånn ja. 3, 2, 1, og action! Hæ? Nei, det var en annen bil. Det var det. Men... Tosk. Skyting. Ja. Hva skjedde det? Jeg åpner døra og ikke har skrudd av lyset, og så piper. Åja. Sannhet eller løgn, scene 9, middagen, takking 2. 3, 2, 1, action! Ja. Bra, perfekt. Hva vi skal lage? Italiensk spaghetti. Han vil jeg skal ta den. Det er så jævlig vanskelig. Det er de også fortalte deg om det! Skammer faktisk. Italiensk spaghetti. Jeg klarer ikke det. Italiensk spaghetti. Italiensk spaghetti. Ja, veldig bra. Ja, men... Ja, og ta den der liggende der. Det var jævlig løye da. Jeg kommer ikke nå likevel. Ja, vent da, 3 sekunder. Ta for brura i hvert fall. Og action! Det er i varm. Nå er det dritvarm. Kjør! Ja. Spaghetti. Sannhetens kjøttboller. Scene 9, takning 14. Da til de altså. Ingen som skal noen pjæser. Sannhetsløgn. Scene 9, middagen. Takning 15. Gå! Vet du hvor det er vanskelig til å spise spagetti under mest? Og rett fra kamera. Du må ha den over kamera, Daniel. Ok. Berit, kunne ikke heller hatt en datter? I dag skal vi snakke om havdyr. Et av de aller største havdyrene vi har i verden er babyhvalen. Babyhvalen? Sånn. Han får bare photoshoppe inn en sånn hval eller noe. Fikser de redigeringen. Babyhvalen er veldig... Du har lagt sånn... Beskyld med Pernille. Sykt ekkelt. Action! Vent litt, så har vi slikket ned. Men bæsj? Det var en pille. Skal vi si slåss du først, eller? Nei.
Tre, to, en, og action. Det skulle egentlig ikke skje, men det var dritkult da. Ja, filmer du? Veldig bra. Nå er vi bak scenene her. Nå skal vi se om vi ikke klarer å få... Fy søren, det var varmt. Ja. Vi ser om vi ikke klarer å få bilen til å snu litt. Tre, to, en, action! Tre, to, en. Sannhet, løgn, scene, takning, Velkommen til behind the scenes. Oh my god, this is amazing. Så smaker første gang. Hei! Men skal du lage skrekkfilm? Du må være Leo. Ja, hvem er du? Ja, den er... Leon, dette er... Elise. Hei. Unnskyld. Den eneste grunnen til at du er på rett side av fjorden, og jeg er glad jeg bor her. Bor her. Jeg bor her. Jeg har ikke fortalt deg en drit, du vet ingenting om meg. Jeg vet alt, Leon. Vel, alt. Det sa jeg. Ja, jeg vel alt, Leon. Hun kan jo sette seg ned når hun sier det, liksom. Hvorfor har du ødelagt tegningen din, Leon? Mamma. Det er jo en fin sette seg ned. Så du kommer inn og snakker. Ja. Nei, hvorfor har du Men da ødelagt tenker jeg, tegningen hvordan skal vi fortsette på Almost Kissing? Ja. Jeg har glemt stress. Ja, ok. Skjønner det. Vet ikke hva min første trykk er. Det er vanskelig å spille sånn 3 timer. Det er styrt ut. Det var... Dere skulle... det må dere se! Film nå, her. Det var dritlyd, du bare sånn... Bare gå ta ut fra den, bare sånn... Kan du se det? Nå ser du på. Den rekorder da. Fuck det! Nå er tiden inne, Leon. Kan vi bare ta det herfra? Nei. Er det ikke det du alltid har på? Hva faen? Nå... Du kan ikke gå.
Sorry, beklager. Å, så kult! Tori, nei! Sorry, du ødela det! Det skjer og ser ut som det er en dobbeltpakning. Men nei, jeg har ikke mobil. Men jeg er 200% sikker på at vi kommer til å treffes igjen. Ok? Vi ses.